med 70 km I timen. Nei, da vi I gang, og jeg starter klokka. Og det Voss-Høstberg som tar starten. Og så skal det hoppes, og Voss-Høstberg. Da får du det ordentlig få snitt av der nå. Å, dette her jo morsomt. Dette her publikum har kommet for å se. Og Lars Martin som
det litt mer sterkt enn det her da. Det jo prestige som gjør avgjørende presset med Norsven, og her... Åh, bremse litt. Ja, for Thank you.
denne gangen her. Det Skogli henger på som en klekk med vingebilen sin. Nå har vi sett alle typer emo-trett på de siste dagene nå. Emo 6 og Emo 9 og Emo 10 og... Ole Gunnar Skogli, stopper vi klokka der? Ja. Blir det voldoppgjør? Voldoppgjør er noe. Der. Var ganske jevnt ut fra start. Ja, det en avstand som leder klassen sin 14,2 sekunder foran. Nettopp borten du gjør seg, så det to raskeste i nasjonalt overstrykk som ute fra nå. Nå spiller Vannstad, start for 9 med 30, men 9,40 er alt som raskest. Det en 14,2 som skiller de etter 5 fartprøver. Bare 20 sekunder ned til Olegrann Skogli på fjerdeplass. I kasse 10. Igjen så blir dette
Det sikkert fint med publikum over der, men det ikke noe særlig for det. Jeg kan ikke hva det den bilen, for alt her jo Olav i en kjempeledelse. 280 hester en sånn sugemotor. 290, 4 cylindre og entry. Hør da, gå på 9500 kroner her lenger. Ganske tøft. Det jo musikk. Slipper det løs i det lange svinget. Det blir jevnt dette her også. Jeg rett dessverre ikke startet klokka.
Og der skulle du bare holdt gassen. Men hvem var det tatt på oppløpssida? Stort sett så handler jo rally om å kjøre alene i politiet sammen med kongleser, så det å hoppe inn på en arena og plutselig ha en bil ved siden av seg, det tror jeg øker spenningen ekstra mye på han som sitter bak rattet. Det er ikke mindre vært for planen å stå og titte skule folk på han andre der. Drar vi seg mot mål. Ja, vi har hvor jeg står redd av nå. Det en 4-5-6 biler. Ja, det en 6-7 biler. Skal vi få et reit Volvo vi har utenfor oss nå? Det er Volvo 5. Volvo er nå. Ja. Volvo. Der! Der er vi i gang. Å, det var bra start av begge. Det blir som Volvo 480 oppgjør. 240 pluss 240 er 480. Åh! Nå må vi se. Det er dette. Åh! Har jo VR-silukler her da. Nå blir start nummer 50 der. Dette blir jevnt, og dette her gjør det ingen av dere som har lyst til å ta på det, skal jeg love deg. Lokal måtte gjøre begge trene på folkloppen i Volvo. Ja, tenker jeg også, men begge kjøpte langt på samme sted. Ene 242, den andre 240. Ja. Får vi se da. Det blir veldig jevnt inn her nå. Det vel 740 som leder midt der. Slynger seg rundt nå. Første runda på 46 sekunder. Og må du gire på nå. Ser ut som Sondre Egeland har lite forstand. Ja, for det er kjent at vi hører på det. Da har vi gått på skruva fram til den siste siden. Da er det litt enklere å skjønne hva vi står og prater om. Vi starter med 47, Sondre Egeland mot slutten av prøva. Så kommer jo Erik Iversen og følger for strekk i bak der. Nei, det var ikke sikkert, så har jeg en fordel. Får jo kreftene ned på bakhjulene og får litt bedre sky ut fra sånn her. Og så kommer den polske rakkjempen altså med kule her. Citroën X-Oxo var min første bil, og det var jeg fryktelig stolt av. Det er en fin bil. Ser du det? Ja. Det ikke fyrt. Det er derfor det ble litt mer
Eskorten da, Kåre Egeland og Lise Merete Egeland ligger på 30. plass til Sola. Kjører nasjonal klasse 14 mot hver. Og klapp litt på eskorten da. Eneste eskorten som med. Med medieanbrenner å gjøre, da er det. Ja, er det versene som står der? Er det en firantaxi? Er det en taxi? Se... Har du prøvd å kjøre taxi da? Så ble det jo laget 2,316 og 260 i Euro. Sånn der, EM og så kjørte de til EM blant annet med Mercedes 190. Og nå er jeg på, spesielt når jeg er på Nubbelasjon, det er jo holdt på startfelt om det, sånn i Mercedes 190. Her er det hvertfall med en, og det er jo en lille råd da. Automobilklubb kjører Volvo 242. Det er blå bil. Nå skal Volvo virkelig, nei, vær så. Ut med rumpa der nå. Og måtte ned gir, ja. Og dobbelt lørs og litt dobbelt. Så skjønner du. Der, ja. Mercedesen kjøres av Atle Redalen, Reinekon, Nore og Udal. Ja, det visste jeg. Det er jo fort i hjørnet. Det er jo fort vann på fra Udal, så jeg tror det er jo drukket. Det var jo fort i hjørnet. Nei, nei, vi har jo ord. Har du noen gang lekt den leken i bil? Ganske jant uten å starte. Og her er det vel ikke lov med divsepeil og sånne ting, så her er det ikke sikkert at vi får liv på midten i slottet. Her er det sånn som spinner på innhjul og sånn. Så han på yttersiden, han tror jeg har originalfarge, men han på innersiden, han tror jeg er original. Ja. Ja. Ja, sikker seg ut på øya da. Jeg skjønner det at de har respekt for det der oppe der, for vi så de første karra her, blant annet Ole Kristian Veiby, så kan han ha helt handeflatt på andre siden der. Jeg er nok ikke sikker hva Roger Holder resten av mekanikere har vært like imponert over det. Da har vi lokalfører på utersiden her, start nummer 62, Jan Rune Bygge. Tror du det var litt sånn annet, og flommer å komme litt sånn ditt mål, for det var vel ikke fryktelig mange rister på bilen som var imellom der. Så showfaktor er veldig viktig. Det er helt klart. Vet du hva, jeg ser nå, jeg ser en mann som er kledd ut som fikk i huset. Han må jo være i utrykningslaget sitt. Hvordan? Det er det han mener. Ja, der, ja. Ja da. Se her. Nei, så fin du var. Han var fin. Da, men da, hvilken du gir nå, så det er ingen vei veldig. Se, han er i rosa kjol og grønn. Nei, men da var det søt. Det er jo ikke noe bedre enn å ta utviklingslaget sitt på etterhånd, eller? Nei. Nei. Ja, da er vi på mål da. Det er jo sånn sett vært en bra start. Det er en bra start. Ja, det gjør en tankstart om debutanten her. Hold den fullt mot tappen av, kom igjen. Start nummer 65. Ja, flekse litt. Ha Volvo. Oi da. Se på den Clion, du. Se på den Clion, du. Sola på Sørlandet. Kjøres ganske igjen opp mot toppen. Og Daniel Vivo, debutant fra Lansjøklubben, inn på det trange, knotete asfaltpartiet. Han har noen bilpinne også. Holmestad er nok litt grann foran. Men det er ganske jant mellom disse to. Volvo 240 mot en Renault Clio. Ja. Kjører bra, så det betaler. Ja, det er du som blir i første løp. Hvor går det? Ja, det er 2009. 2006.
her og hele gjengen. Så hvis du har lyst nå, så kan du enten ligge og snakke I sola og bli forbudt en tid, så kan du stikke og se på gammelsatt og pappa ser gata her, eller så går jo an å stikke ut på en av de neste fem drømmene. Ja. Sponsa Toyota Sør. Det spørs om det ikke gammelt.
så blir det der. Og her over streken. Der! Jon Kåre Johansen, raskest. Han kjører ekstremt fort. Ja. Er det for det raskeste? Er godt. Nei, nå skal vi se. Han er seg gul, det var ikke sånn fart jeg sier. Og det er veldig godt å se at han faktisk kommer seg til service. Og der er Anders. Og gang. Vi hørte han i et intervju på slutten av denne prøva, at han visste ikke om han kunne komme seg tilbake hit, og han kunne se det som var feil. Men det ser ut under nå. Ja, beste tida i den klassen her, den er så kommer starten med 901 Christian Reime fra Stavanger.